Så da får vi gi en prøvekoking. Trekking. Og vi kan avsløre at dette vannet satt ned to pinner pinnekjøtt usalta, salta men jeg, utvannet, nok ikke utvannet, ikke vannet, ikke avvannet, lavet. Men ja, så får du litt salt av det og litt kraft fra det, det veldig godt, og så skal det prøve kokes. Her har du en sånn skje som laget for kumper, så ja, formen passer helt perfekt. Hva skal du bruke den til da? Ingenting. Ok, ok. Du skal spise kompa til du dør. En kompe på den, og så kunne vi bare kjørt sånn film rundt omkring i gata. Kompe reality ned i Ivory Havnen. Ja, hvor lenge skal den koke da? Før du kan, vi vet at den ikke løser seg opp. Ja. Du hadde ikke litt mer smør. Jeg trodde dette var diet food, ja. Sånn helsekost. Jeg tror bare rikfolk som hadde råd til sånn feit mat. Det bare de rike som har råd til det. Om dette jo sånn fattigmannskost, det jo husmannskost. Ok, hva koster poteten for kilo? Ja, de kan du jo ta fra åkeren selv. Ja, men på meny. Det koster 14, eller det koster 9,90 for first price poteter. Ja, men det tror jeg ikke det var. Hæ, hvilke av de? Nei, jeg fant ikke de. Nei, nei. Det vanskelig. Det veldig vanskelig å finne de. De ligger jo ned til høyre, helt nederst på gulvet. Ja. Ja, nei, så det, nei, det riktig det. Det ikke så veldig dyrt, men det veldig mye jobb å lage, lage kompe. Hva det du har i den skålen her da? Her det salt svinekjøtt. Hva koster det for kiloen da? Aner ikke. Jeg spør ikke på pris. Men det har jeg lurt litt på når jeg går i butikken. Hvilket kjøttstykke er det jeg kjøper? Går du i disken, eller? Bok. Bog? Bokavdelingen? Saltlammebog. Bokhandelen, biblioteket. Saltlammebog. Saltlammebog. Han er jo kjøttmester. Kjøttmann. Kjøttmester. Kjøttmeist. Kjøttmeist. Er det bra nå, eller? Nei. Da tror jeg vi må ta den med pause til i denne filmen der. Det gikk veldig tregt her.